land for lenge, lenge siden, men det kunne like så gjerne ha vært i dag. En konge og en dronning som hadde alt de kunne ønske seg, men ingen barn. Dronningen, hun sørget over det dag og natt og sa, jeg er som ufruktbar jord, hvor intet vil gro. Endelig oppfylte Gud hennes ønske, og hun fikk et barn. Men det var ikke et menneskebarn, det var et lite esel. Og da begynte dronningen riktig å klage og gråte. For dette barnet var verre enn intet barn. Men kongen, han sa, har Gud gitt oss dette barnet, så skal det være min sønn og min arving, og han skal få sitte på min trone og bære min kongelige krone. Eselet, det vokste, og ørene, de struttet rett opp i luften. Og som regel var eselet glad og fornøyd, og lekte rundt ute. Det var noe eselet elsket over alt annet. Og det var musikk. Derfor gikk det til en berømt spillemann og sa, kan du lære meg din kunst? Lær meg å spille på lutt, like så godt som du. Og det vil falle vanskelig, unge herre, sa spillemannen. For slike store, grove hender som de har, så tror jeg ikke det går, og dessuten er jeg redd for at de vil ødelegge strengene. Men her hjalp ingen utflukter. Eselet ville lære å spille på lutt. Og det øvet. Og øvet. Og øvet og ga seg ikke. Det var så tålmodig. Og en vakker dag så var det like dyktig som mesteren selv. En dag var det lille eselet ute og gikk i skogen. Det gikk og tenkte. Da kom det til en kilde. Og den bøyde seg over det blanke vannet og fikk se sin egen eselskikkelse. Da ble det så bedrøvet at det dro bort fra riket. Det tok bare med seg gutten og en god venn. Og de reiste og reiste. Til sist kom de til et rike hvor det bodde en gammel konge. Han hadde en eneste datter. Og hun var vidunderlig vakker. Her vil vi bli, sa eselet, og gikk bort og banket på slottsporten. Her er en gjest, åpne, ropte det. Men ingen åpnet. Da satte eselet seg utenfor porten og begynte å spille på lutten. Vaktene hørte det og gjorde store øyne da de fikk se et esel sitte der og spille den vakreste musikk på lutt. En vakt løp til kongen og sa, «Herre konge, det sitter et esel utenfor porten og spiller den vakreste musikk på lutt. Send spillemannen inn, sa kongen. Så kom eselet inn. Men alle lo av denne spillemannen. Så skulle de spise, og det ble sagt til eselet.
Du kan sitte med tjenerne. Men da ble eselet sint. Jeg er ikke noe alminnelig stalleser. Jeg er et meget fornemt esel, sa det. Ja, hvis det er sant, så kan du sitte med soldatene, ble det sagt. Men det ville ikke eselet. Nei, jeg vil sitte ved kongens bord, sa det. Kongen, han lo litt av dette. Så sa han, du skal få din vilje, varsle esel. Kom hit. Og da eselet kom til kongens bord, spurte kongen ham. Hva syns du om min datter? Eselet vendte hodet og så på kongedatter. Jeg synes veldig godt om henne. Hun er det vakreste jeg noensinne har sett. Ja, da skal du også få sitte ved siden av henne, sa kongen. Og så fikk eselet sitte mellom kongen og kongsdatteren. Og der satt det og spiste og drakk så pent og dannet som man bare kunne ønske seg. Det gikk en tid. Så begynte eselet å henge med hodet. Det tenkte, hva nytter det vel alt sammen? Jeg reiste hjem igjen, og så gikk det til kongen og ba om avsked. Men kongen, han var litt glad i det lille eselet. Og han spurte, hva er det med deg? Du ser så sur ut som en eddikrukke. Bli her hos meg, og forlang hva du vil ha. Vil du ha gull? Nei. Vil du ha smykker og edle stener? Nei. Vil du ha halve kongeriket mitt? Ach, nei. Hvis jeg bare visste hvordan jeg kunne gjøre deg glad igjen, sa kongen. Vil du kanskje ha min vakre datter som kone? Å, ja! Det var akkurat det eselet hadde ønsket seg. Så ble det stort bryllup. Om kvelden, før brudefolket skulle inn i brudekammeret, sendte kongen en tro tjener inn, for han ville at han skulle se til at eselet oppførte seg ordentlig. Da brudeparet kom inn, hadde eselet slått for døren, kikket seg rundt, men da han ikke så noen, kastet han plutselig av seg eselhammen. Og der sto en ung, stolt, vakker kongesønn. Nå ser du hvem jeg er, sa han. Og jeg er deg ikke uverdig. Kongsdatteren ble så glad at hun falt ham om halsen og kysset ham. Neste morgen var eselet tidlig oppe. Kongssønnen sto opp og trakk på seg eselhammen, og ingen ante hva som var under denne hammen. Ikke et menneske. Og så kom kongen inn. Og han sa, er du oppe alt, lille esel? Men du, kjære datter, du er kanskje ikke så glad over at du er blitt gift med et esel, og ikke har fått et riktig menneske. Og jo, kjære far, sa hun, jeg holder så inderlig av ham,
og jeg vil aldri i mine levedager ha noen annen. Dette svaret, det forundret kongen. Og da han fikk snakke med tjeneren sin, kunne han ikke tro det tjeneren sa. Da, herre konge, sa tjeneren, da syns jeg at de selv skal våke den neste natten og gå inn og se med deres egne øyne. Og så vil jeg gi dem et råd. Ta eselhuden, kast den på ilden, så må han vel vise seg i sin riktige skikkelse. Det rådet er godt, sa kongen. Om natten listet han seg inn i soverommet til brudeparet, og måneskinnet lyste på den unge, vakre mannen som lå i sengen, og på jorden ved siden av lå eselhammen. Han tok den med seg ut i gården. Det ble laget et stort bål, og når det flammet opp som høyest, kastet han eselhuden inn i det, og ble stående der til alt var brent til aske. Fordi han ville se hvordan den unge mannen tok det når han ikke fant huden, så ble han stående utenfor soverommet hele natten. Våke og lytte. Ved soloppgang var den unge mannen utsovet. Han steg opp av sengen, men fant ingen esel. Da ble han fortvilet. Han følte sorg i hjertet, og han sa, nå må jeg flykte herifra. Og han styrtet ut, men på gangen sto kongen, og han sa, bli her, min sønn, du er en så vakker mann. Bli her hos meg, og du skal få halve kongeriket nå, og det andre halve når jeg dør. Gi at hver begynnelse hadde en slik god slutt, sa kongesønnen. Jeg blir hos dem. Og så fikk han halve riket, og da kongen døde etter et år, fikk han det andre halve. Og da hans egen far døde, arvet han også dette riket. Og han levde lykkelig. Og er han ikke død, så lever han ennå.